Så for å kode hvordan man skal komme seg til vinnerskjermen, så må man da gå tilbake til screen 1, som er der spillet skjer. Og så gå i blocks. Så når muldvarper og klasketallet er nådd, altså, det vil si når du har klasket 50 muldvarper, så har du vunnet. Hvis det da ikke før den tiden har dukket opp 7 muldvarper til sammen i skjermen. Hvis du klarer å holde deg under 7 muldvarper på skjermen, og også klarer å klaske 50 muldvarper, så har du vunnet. Så akkurat nå, bare for å få testet ut ting ganske raskt, så setter vi at muldvarper og klaske bare er, la oss si, 5. Du trenger bare å klaske 5 muldvarper akkurat nå. Og muldvarper og klaske, den må sammenlignes med poeng, sant? For du får jo et poeng for hver gang du klasker en muldvarp. Så når antall poeng er lik antall muldvarper å klaske, da har du vunnet. Vi har en liten bøgg her oppe i den her, som vi bruker til å klaske muldvarpen, altså den muldvarp-klikt. Og det er det at vi ikke trekker fra en på muldvarptelleren når muldvarpen blir fjernet. Så vi er nødt til å gå inn, og så først ta add remove her, remove component, som er da den aktuelle muldvarpen. Jeg skal ta og flytte den her litt bort, så det er lettere å se. Og så trenger vi da å trekke en fra den her muldvarptelleren. Så vi må gå inn på variables, og så change variable width. Da er det muldvarptelleren med minus 1. Når vi forandrer den med minus 1, så er det samme som å trekke fra 1. Sånn. Men antall poeng vil jo fortsette å øke her hver gang vi klasker en muldvarp. Så til slutt, hvis du har vært flink, så har du klart å klaske i dette tilfellet 5 muldvarper. Og da skal spillet gå til vinnerskjermen. Så for å sammenligne da poengene med muldvarper og klaske, så bruker vi if-setning først. Vi tar if her, hvis. Og så trenger vi logikk for å sammenligne, og da trenger vi denne saken her fra logic. Putt den øverst der. Du kan bruke lik, men det tryggeste er egentlig å bruke større enn eller lik. Den nederste her. Og da plasserer du poeng først her, og så muldvarper og klaske sist. Så vi går inn i variabler der, og så putter vi inn appvariable poeng der. Og så putter vi muldvarper og klaske inn i den andre hullet der. Ja, ok. Så hvis muldvarper og klaske er like antall poeng, hvis vi har klart å klaske 5 stykker, så skal den gå til vinnerskjermen. Og for å gå dit, så bruker vi bare Ctrl, og så navigate to screen. Så velger du vinner, eller kan du den skjermen her hete. Så nå skal det egentlig spillet virke i prinsippene. Så hvis du ser litt nærmere på hva vi la til der, så har vi remove komponent, som ble lagt til muldvarp. Klikt. Så forandrer vi muldvarptimeren, telleren, sånn at vi fjerner en fra den. Og så beveger vi oss til vinnerskjermen. Men det vi bør gjøre før vi går til vinnerskjermen, det er at vi skrur av muldvarptimeren igjen. Sånn. Du har jo denne kål muldvarptimer-stopp for å stoppe muldvarptimeren. Så jeg dupliserer den her kommandoen som er her nede, og så putter jeg den inn her. Altså, hvis vi har klasket 5 muldvarper, eller 50 som var det opprinnelig, så går vi til vinnerskjermen. Altså, det er fornuftig å sette ned det tallet, så du slipper å holde på i lang tid å klaske muldvarper for å komme der, for å få testet ut at det her virker. Så vi kjører en live-test her. Det er viktig at du står i riktig skjerm når du live-tester.
Så jeg prøver å klaske noen ulvarpe her. Får noen poeng. Der vant jeg. Så nå har jeg vunnet her. Dette var altså litt informativt at man kanskje burde plassere du har vunnet oppi der. Prøv å spille igjen. Se om det virker.